I september måtte 55 personer evakueres da en storbrann fant sted i Longyearbyen. En av disse var handyman Mats Klemetsen, som var der for å spille inn eventyrlig oppussing med TV3. Nå er han med i 16 ukers helvete, og i denne ukens episode får vi se hvordan han opplevde brannen. Vi har en nydelig treretters middag, og alle de andre drikker godt og har en god fest. Og jeg tenker at jeg blir igjen til slutten, så jeg kan kjøre hjem. Det er siste gang jeg skal kjøre folk i fylla. Det neste gang så drekker jeg selv. Klokka blir 2:30, og jeg går og legger meg. Og faller ganske fort i søvn. Det var ikke mer unna minuttene før mitt soverom, som var nærmest der hvor det brant. Det var derfor jeg kjente at det knitret i ryggen. Hvis ikke jeg hadde vært med på 16 ukers helvete akkurat der, så er jeg rimelig sikker på at Mats Klemetsen hadde vært skikkelig full. Han er glad i en god fest og glad i å drikke, og da sover han godt. Så jeg tror at rett og slett da vet jeg ikke om jeg hadde våknet av noen alarmer.